Nå skal vi se hvordan vi kan bruke glidere på regulære mangekanter. Da har ikke jeg bruk for hverken rutenettet eller aksene her, og jeg har heller ikke bruk for algebrafeltet, så jeg lukker det. Så skal jeg starte med å lage en glider, og da klikker jeg på det verktøyet der, plasserer glideren der. Dette skal være en heltallsglider, vi skal ha hele tall, den kan da godt hete n. Siden vi har en mangekant, så er det minste tallet på kanter eller hjørne vi kan ha, det er 3, så vi lar den gå ifra 3 til 10 for eksempel. Animasjonstrinn 1, det er riktig, for glideren skal bare vise hele tall. Så klikker jeg bruk. Så skal jeg lage en regulær mangekant, og det verktøyet finner jeg her. Regulær mangekant, og klikker jeg et punkt der og et punkt der. Nå skal ikke den ha 4 hjørne, men den skal ha n hjørne. Da klikker jeg OK, og får da en trekant. Så kan jeg forandre på antall hjørne her, og vi ser at den øker oppover sånn. Så vil jeg måle vinklene her, og da bruker jeg verktøyet vinkel, og klikker midt inni. Så trykker jeg escape, og høyreklikker på en av vinklene, så vil jeg egenskaper. Og så merker jeg overskriften vinkel, og forandrer fra navn og verdi til bare verdi. Og da får vi størrelsen på vinklene inni her. Så kan jeg flytte på glideren, og vi kan lese av vinkelen mellom to av sidekantene i mangekant.